Hi Alpha Mom! Da kommt eine Episode ab. Ey. Was? Was habt ihr da in Episode ab? Eggwachs. Wupp. Ja. Der Favorit Game Mode mit. Oh. Gott. Ja! Oh, shit. Nein, es war ein. Das war ein. Blub. Eggwachs. Mal kommen Video hver dag. I broke the game again. Hva er det nye nå? What happened? So I broke the game again. Vi tar den opp der, vi tar den opp der. Vi tar I want the best hard money! The moon, the sun. I have broke the game! Nu kan litt sjokolade meg for det. I have kalt sjokolade, sjokolade. Det er fredag. Jeg har vært på fest, passe på. Så derfor kom det litt sent. Så hva tror du spørste, mor? Ja. Jeg kan følge dere litt om. Hva er det du har gjort, egentlig? Ta litt grønn og kjeks! Oi, det er fem skulder. Sist gang vi spilte på dette, så da spilte vi på den. Han bare lefta. Okay, weapons. We take a wooden sword. Utfordringen jeg skal ta. Jeg skal begynne på sånn hver fredag, når det kommer en video. Så skal vi faktisk ta en utfordring. Da har jeg gjerne lyst til å vite. Jeg skal bare bruke iron stuff. Just iron. Så jeg trenger bare litt iron. Og sånn. Let's go. Oh yeah, we move. Bam! Not pesky. We trying a blocker. No. See, we trying for this mat. So, we are bare. Nei, jeg vil ikke jeg hjemme på bakgrunnen. Jeg trenger faktisk litt mat. Oi, da fikk vi en dia. Hva er det ned? De begynner å bygge allerede en mur. Ingen har gått tatt i midten enda. Jeg
har sett det noen gang med blokker. Nei, ikke lag. Bygger spor. Så det blir rett og slett. Ingen by på oss. Bare hjelp han i tilfelle sånn at han ikke faller ned. Jeg tror vi blir de første inn til midten. Åh, blekker bare igjen. Da. Black Hole, jeg spiller. Oi. Vi har hvilken team er vi da? Vi er blå. Så. Først sånn. Ja. 22. Let's do this. Doing, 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 doing. Third. Her faller masse ting. Du må ikke gå nok. Shit. What happened to you? Jeg tror vi går mot de, jeg. Jeg vet ikke hvilken team det der er. Okay, purple is eliminated. Let's kill every Pokemon in here. We wreck some people. Oi, her det noe. Så se. Let's go. We are blue. Du har ikke noen starte, takker du. Blir det to stykker, så tar de left da. Have them left me. Have them left me. Oi. Så det er til lime mest. Det der er green, det er til lime. Jeg ser hva jeg gjør da. Doin, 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 doin. They can. Men jeg har ikke sagt noe om de gir noe til meg. Attack. Jeg vet ikke hvor det er. Sarap. Håper dette er Sarap sitt sted.
Jeg elsker Egg Wars. Supergøy. Søren, det er gul! Men litt gul også, en av! Dragon. Men så synes han rekker meg, da. Så ta sengen hans. Vi må være som lyne. Jeg kan få ting av dem, men jeg kan ikke bruke tingene. Jeg kan få tingene av det, bruke det, men jeg kan ikke liksom lage det selv. X bla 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 kan lage. I go to Rick. Okay, let's go and take out screen. Oi, de går jo sykt. De går jo Rick, ass. Oi, her noen dere. Hva er det? Vi går for han da. Ja. Green er det to. Oi, det gjelder. Yellow! Du. Yellow is han må lage på noen obsidian-plaks. Lag meg litt. Må lage meg litt mat. Et make-up-plaks.
Oi. Nei, Anna. Shit. Meg da. Kom med meg. I'm fighting like a man. Ok, vi henter fort oss. Up every pit like a man. Blue at the top. You trying to build a picket? Obsidian. Hub, hub. They have obsidian. They have obsidian. A gauntlet boss. Alla droppa och challenge. Oj. Seriöst? Why he left me? Oh god. Oh god. Oh god. Oh god. Oh god. Yes. Oh yes. Oh yes. No. Episoden. Tusen takk for dere som så på. Legg en like og ha det bra!